heter Kjersti, og jeg er 27 år gammel og jobber som prosjektingeniør i Implenia. Jeg har studert tekniske geofag på NTNU i Trondheim og er utdannet ingeniørgeolog. Mitt første møte med Implenia var gjennom en bedriftspresentasjon på NTNU. Og senere fikk jeg sommerjobb hos Implenia, der jeg jobbet med tunnelrehabilitering i Nordland. Hvor jeg senere fikk tilbud om fast jobb, så jeg begynte nå i høst hos Implenia. Jeg jobber som prosjektingeniør på et stort prosjekt som er Fornebubanen, og der jobber jeg mye med kvalitetssikring. Som prosjektingeniør kan du ha mange ulike roller og arbeidsoppgaver, og få god innsikt i prosjektet sin kompleksitet og helhet. Og på kvalitetssikring så jobber vi mye med å følge opp at det arbeidet som gjøres, blir gjort på den måten som er beskrevet fra kunden. Når jeg er ute i felt, så er det viktigste kanskje at jeg har på meg fullt verneutstyr, inkludert briller og hansker. Fornebubanen er et modellbasert prosjekt, så vi bruker BIM-modeller som arbeidsgrunnlag og henter ut de stikningsdataene vi trenger for å bygge. Og for å planlegge så bruker vi blant annet Lean, som er et godt planleggingsverktøy hvor folk kan jobbe på tvers av hverandre og få god innsikt i andres arbeidsoppgaver og framdrift. Det beste med jobben min tror jeg er å se at vi får se hele prosessen fra start til slutt, fra arbeidstegninger eller modell til det står ute i verden og kan tas i bruk. Og at det er viktige prosjekter som bidrar til samfunnsutvikling. Noe av det jeg liker godt med Implenia Norge er at det er en forholdsvis liten organisasjon, men med et stort internasjonalt selskap i ryggen som kan gi trygghet og støtte, sånn at vi kan ta på oss store og komplekse infrastrukturprosjekter som er veldig spennende som nyutdannet å få lov til å være en del av.